skjer? Hei, Jørgen. Hei, dette er Øyne og Maria. Vet du hva Paul har drevet med det siste? Du får gå bort og spørre han, da. Ikke vær så fientlig, da. Mm. Så hva er det dere driver med? Hans Jørgen er forsvarsadvokat for et firma inne i byen, og jeg jobber der som sekretær. Oi. Så han har klart å utrette seg nå, altså? Å ja. Han gjør det veldig bra. Hva driver du med, da? Jeg har ikke Jørgen fortalt deg noe, altså? Han har egentlig bare så vidt nevnt dere. Oh. Altså, jeg flytter mye rundt. Jeg måtte faktisk drepe en gullfisk en gang. For å opprettholde muligheten til å flytte, hvis jeg noen gang skulle ville det, da. Er du seriøs? Ja, av og til. Hva er den forloven din? Torstein, var det den vet? Hva skjedde med han? Han stupte fra kontoret sitt i 15. etasje for noen år siden. Så der har du fått inspirasjon til bøkene dine fra. Og hva med henne? Ina Maria, var det der? Hvilket nummer i rekken er hun? Du vet jo alltid er det en åpen plass for den ene spesielle, ikke sant? Har du noen spesielle liv ditt da? Så er det så nysgjerrig du var da. Michelle. Er du fornøyd med hvordan livet ditt har blitt? Er du? Paul! Lenge siden. Ja, det burde bli en stund siden nå. Bor du fremdeles i Sandefjord? Nei, jeg begynner å bli en stund siden nå det, altså. Paul tok livet av gullfisken sin for å opprettholde muligheten til å flytte. Ja, det gjorde han vel. Så vet du om den larven, eller? Jeg vet det du vet. Har du dårlig tid, da? Nei, men for å være grensen på hvor spennende det er å stå og vente på en advokat. Forresten, vet du hva det blir igjen, eller? Jeg vet ikke om han er igjen. Nei, han skulle vært å få over en og en halv time siden. Ja, altså, lønner seg ikke å stresse så fælt, da, uansett. Og så ro deg litt ned, eller hva? Ikke sant, Ina Marie? Jo, det hadde nok ikke vært så dumt. Kall meg Ina, du. Hei, kan jeg tilby dere noe? Vil dere ha noe drikk, noe å spise? Nei, vi helst bare bli ferdig med dette her, så vi kan komme oss og gå over igjen. Ja, det ville nok vært det beste, men det har oppstått et lite problem. Hva slags problem? Ja, det er nok ikke noe alvorlig, bare en liten feil. Deres fars lik har forsvunnet. Forsvunnet? Det har vært borte siden kirken i ettermiddag. Vel, trengt litt hjelp å komme seg vekk derfra. Altså, hvordan er det mulig å miste et lik? Jeg aner ikke hva som har skjedd. Jeg skal holde dere orientert så snart jeg får vite noe. Ja, men jeg bitter elsker banker på. Ikke prøv å legge disse her over på meg. Nei, sånn logisk sett så er det jo en større sannsynlighet for at det er du som har litt kjennskap til noen skumle fyrer enn en av Michelles bittre elskere. Oi da, så var det så spydige vi ble nå. Altså, jeg kan sette ned og ta en drink. Det hele er sikkert bare en misforståelse. Sett deg ned, du, Hans Jørgen. Følg gode råd. Ja, det krydret jeg helt klart, det er du. Ble du ikke det minste nysgjerrig på hva som har skjedd? Jo, men det er en vesentlig forskjell på nysgjerrighet og besettelse, da. Men du må jo si det enige at det er litt merkelig at et lik bare forsvinner. Selv med tanke på... På hvem han var, eller ikke var. Ja, det er helt... Koko. Hva gjør du her nå? Snakk med deg senere, ok? Hvem er det? Ja, det er KK, den eldste av oss. Er dere fire?
Ja, vi pleier ikke å regne med han. Det har Jørgen aldri fortalt. Hva skjer nå? Hva skjer med oss nå? Jeg snakket med inspektøren i stad. Og han vil gjerne beholde dere her i noen dager. Åh, dette skjer ikke. Kaka. Vet du noe som har skjedd, eller? Nei, egentlig ikke. Han var borte før jeg kom. Hvor har du vært hen? Ok. Vi kan bli her. Men bare natt, og så drar vi inn til byen i morgen og finner et annet sted å bo. Ok. Hva kan jeg gjøre for å, hjelpe å få fortgang på saken? Ja, jeg vet ikke. Jeg beklager. Blir du her, eller drar du inn til byen? Jeg blir her, altså. Jeg er nødt til å gå gjennom Edvards gamle papir for å skjønne noe av dette her, eller? Ja. Ok, men da hjelper jeg deg. Grave, stille spørsmål, ikke sant? Det er en skam.